Ja, vi kan jo bare gå gjennom sjansene, for at vi kan jo begynne I VFM 2, så har du jo den Altagas. Ja. Hva har du å si om den? Nei, han har ikke startet å si at han vann på V75 dagen I fjor. Det en hest som vi plages litt med helse på han da. Så dette egentlig bare I gjennomkjøring for å se hvor vi står henne. Så vi har ingen forhåpning til han I det hele tatt. Nei. Nei. Så har du den fireåringen som veldig I utvikling da, I V75 2, Storminor. Ja. Hun har jo, det har skjedd veldig mye med henne på de siste månedene. Da. Hun har begynt, og har hatt en veldig tøff treningsperiode I vinter, og så har vi lettet treninger nå, og så har vi introdusert henne for galoppintervaller, som da, hun synes veldig gøy. Så vi hadde også en hurtigkjøring I Harstad I går, og hun kjennes veldig, veldig fin ut. Så det klart, denne her mellomfrost, han har jo vært umulig ja. I hans årsklasse. Så, men Stormy veldig, veldig startrask da. Hun åpnet jo siste løpet og da galopperte, åpnet hun på 26 der. Da kjørte vi jo skolehus og med amerikansk fylke, og hun skvatt rett og slett. Hun får ta det på denne urutinerte kvoten, altså. Men I utgangspunktet så ønsker vi ryggen på mellomfrost, og så hun jo litt sånn som skal ha samme løpsopplegg som Myrfaksen, hennes far. Det ligger på vent, så satser på at vi får det løpsopplegget I hvert fall. Ja, og hvis den med full kraft, så har du litt ambisjoner da? Ja, ja, vi har jo ambisjoner om I hvert fall de topp tre da. Det, ja. Det må jeg si. Hun har jo gått to banerekorder I år I Bodø, og vi har jo hatt den nede på 26 på klokka I trening, så hun har tida inne I massevis. Det ikke det, men det klart det det mye som skal klaffe, og alle har jo preppet hestene sine maks til denne dagen her, så ja, og så blir det spennende med Magnus da. Det jo litt artig å få litt sånn proffe kusker til å komme opp og få litt tips og råd og sånn, så det gleder meg jo til, og det blir en fin opplevelse, det tenker jeg. Ja, for det sånn at dere har du gjort noe bevisst I trening for å få de maks nå på lørdag, eller? Ja, det har vi. For å si det, vi driver nesten med like mye behandling på hestene våre som vi driver på med trening, men det for vi trener veldig hardt da. Så vi har kjørt opp veldig mye intervalltrening, og så har vi lagt opp en litt sånn morsom trening da, der hun får lov til å ta litt av I hennes eget tempo og leke litt I trening, og det har slått veldig bra ut på oss, så vi merker det både på humøret hennes, og sammen med den Newton Toma også. Ja, vi kan jo gå over til Newton Toma nå, Vestuven 5. Ja, han har jo blomstret voldsomt siden han kom til oss, da. Det klart, han møter jo ikke samme uten eller motstand I Nord-Norge som han har gjort nede I Sverige, da. Men han har jo gått veldig god tid. Han holdt jo så vidt unna Pretty Devil I Bodø for to uker siden, på en veldig tung bane, og endte på en tid på 15 og sånt. Og før den gang der så gikk han jo 14-4, så klart han utvikler seg nå, og vi har begynt å få mye mer skikk på han I kroppen hennes, og ikke minst skoing, så vi ser at det skjer ting med han, og vi har ambisjoner med han på lørdag, det har vi helt klart. Så hvis du skal rangere seiersforhåpninger, så det Newton Toma kanskje hakket større seiersforhåpninger på den enn Storminor? Ja, ja, det vil jeg si. Et stort takk også, eller? Ja, vi skal ikke være overmodige her, selv om vi nordlendinger store I kjeften, men vi har helt klart litt ambisjon om han på lørdag, det må vi få lov til å si. Hvis du hadde vært med I Vinn eller Forsvinn, og skulle trykt rødt eller grønt på Newton Toma, hva hadde du trykt da? Vinn. Grønt, ja? Ja, grønt. Ja, grønt, ja, ok. Ja. Jeg tør ikke noe annet. Husk, jeg skal på stallen senere I dag og møte min far og min søster. Ja. Det noen andre hester enn de som du skal starte med, som du tenker at den må ha en bra sjanse eller på lørdag? Ja, hvis du starter I løpet til Stormen, så det jo selvfølgelig den mellom Frost til Liskan Sandvik og Stjernekompis. Jeg må bare si at Stjernekompis har kommet som en rakett. Ikke mange som vet det her, men på lokalkjøringen I Lofoten I fjor var vi der. Og Stjernekompis, altså han lå jo, jeg vet ikke om han var 10-15 sekunder bak Storm I dag.
Og plutselig så smalte med han på høsten der, og så han har en voldsom speed. Så den skal vi passe oss litt for. Den kan speede ned mellom frost på en god dag, tenker jeg. Så den må vi passe oss litt for. Ja. I løpet til Newton Thomas så er jo den to Gry Kanstad, og Gry er alltid kjempedyktig med hestene sine, og de er alltid godt preppa når de kommer, så den blir ikke veldig enkel. Og så er det alltid sånn når Gabriella Leastander kommer, så er det ingen som vet, for hun kommer ofte med gode hester, og de er også i veldig god form. Så man vet ikke, den som skal starte mot Thomas, den her, hva heter Lavecket, eller noe. Den kan være veldig bra. Det, tidsmessig har den ikke gått veldig fort, da, men samtidig, hun kommer ikke hit uten ambisjonen av henne. Nei. Hun hadde vel den, det som kanskje blir største favoritten en dag nå, den svenske kanonen Selmer Io. Ja, den har vært inne og sett litt på den, og jeg tenker at det kommer til å være en av dagens vinnere, tror jeg, på lørdag. Ja.